Takk for sist. Det som er faren er jo at hvis vi nå ikke bruker det tidsvinduet vi har til å kutte utslipp, så kan du få noen irreversible endringer. Nærmere 30% av artene kan bli utryddet av klimaendringer alene. Steinar J. Olsen er gründer og leder av Stormberg. Han er samfunnsengasjert og opptatt av de utfordringene som mange mennesker møter i hverdagen. Utenforskap, inkludering og mangfold er viktige temaer. Nå går Steinar mer enn 200 kilometer. En tanketur. Med gjester som på ulike måter møter disse utfordringene. En av vår tids største utfordringer er global oppvarming. Hvordan vil vi merke disse endringene her i Norge? Og hva vil det bety for fremtiden vår? Suverent at du vil være med på tanketur, Lars. Takk for sist. Takk for sist. Det er veldig hyggelig å få deg ned til Sørlandet. Det er jo kjempefint her. Været er ikke helt på våre sider. Men som en trønder så er det jo vant til litt skiftende vær. Det er riktig. Vi har 4 årstider i løpet av en dag. Den første som skal slå følge med Steinar er SV-politiker Lars Haltbrekken. Han er tidligere leder av Natur og Ungdom og Naturvernforbundet. Hvorfor er kampen mot klimautfordringene så viktig for deg? Det dreier seg om hvilken rett har vi til å ha et sånt forbruk av klodens ressurser at ikke de utallige generasjonene etter oss skal få de samme mulighetene som vi har hatt. Det er jo en del som tenker at okay, får vi 6 grader varmere vær her, så vil vi kunne produsere mer mat. Og det er jo en mulighet, men med mer nedbør og mer flom, så kan det raskt gå ut over avlingene også. Og det som er faren er jo at hvis vi nå ikke bruker det tidsvinduet vi har til å kutte utslipp, så kan du få noen irreversible endringer i naturen, at du når noen såkalte tipping points, hvor det er point of no return. Hei, hei! Hei! Godt å se deg. Godt å se deg. Har du hatt en fin tur så langt? Absolutt. Beina holder foreløpig. Ja, så bra. Så da er jeg jo veldig fornøyd. Neste turgjest er leder av Verdens naturfond, Nina Jensen. Hvordan påvirker klimaendringer dyr og artsmangfoldet? Altså, FNs klimapanel har anslått at nærmere 30% av artene kan bli utryddet av klimaendringer alene. Det som nå skjer er at de fuglene som gjøken vanligvis legger eggene sine i, de kommer tidligere tilbake til Norge fra Europa og starter da hekkesesongen tidligere enn det gjøken gjør. For gjøken trekker helt til Afrika og kommer ikke hjem til Norge i tide. Mange av de dyreartene som jeg er utrolig glad i, kjente og kjære arter, kommer til å bli borte for alltid. Mm. Og dette kommer til å skje i vår levetid. Mm. Og disse artene er allerede under ekstremt hardt press fra mange andre årsaker. Overfiske, at vi ødelegger skogsområdene våre, utbygging av infrastruktur og andre ting. Og så får de klimaendringer på toppen av det hele, som gjør at det blir rett og slett umulig å overleve. Noen vil jo hevde det at dette er bare en helt naturlig utvikling, at det vil forsvinne arter, men nye vil komme til. Og det er helt riktig. Det er alltid forsvunnet arter og tilkommet nye arter. Det er en del av evolusjonsprosessen. Men det vi ser i dag, som også kalles den 6. masseutryddelsen, den er utelukkende menneskeskapt. Det er ingenting naturlig ved den. Det er vi mennesker som forårsaker den. Som også kalles den 6. Dette foregår nå i et tempo som er 1000 ganger raskere enn normalt. Norske forskere mener at om 80 år, i år 2100, så vil vekstsesongen og klima på Svalbard være det samme som vi har i Danmark i dag. Har vi forstått hvor dramatiske klimaendringer vi egentlig står foran? Nei, det tror jeg virkelig ikke. Og vi får jo stadig mer alvorlige rapporter om hvor raskt det går, og hvor store konsekvensene kommer til å bli. Hva er det viktigste vi kan gjøre som enkeltmennesker? Spise mindre kjøtt, for eksempel. Kjøtt er en av de absolutt største påvirkningene. Så ved å kutte ned på de 3, 4, 5 kjøttmåltidene du kanskje spiser i uka, halvere det for eksempel, så har du gjort en kjempeinnsats.
Vi har i hvert fall ingen tid å miste når det gjelder å sette i gang tiltak for å begrense skadevirkningene av den globale oppvarmingen. Det er mulig å bremse ytterligere skadevirkninger hvis vi som enkeltpersoner, representanter for virksomheter og ikke minst myndigheter våger å ta de grønne valgene. 20 år siden så forandret livet seg. Det ble en dramatisk frontkollisjon. Du mistet begge øynene. Ja. Hvor fant du styrken i forhold til å ikke gi opp livet, men gå videre? Det er noe indre kraft vi får.